Hey. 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 Yo, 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 yo. Hallo, hallo. Hallo. Dere har med heiengen I dag, eller? Så klart. Det bra. Forrige gang så sa noen av dommerne at dere måtte jobbe med å være mer samstemte og ansiktsuttrykk og så videre. Det var noen som smilte litt, og så var det noen som så skikkelig hard ut, og så jeg skulle ønske det var samstemte med ansiktene, for det så viktig. Har dere jobbet? Vi har virkelig jobbet med det, og det har vært ordentlig fokus de siste ukene. Den dansen vi skal danse dag handler om mental helse hos gutter. Og spesielt det med at mange unge gutter blir tvunget til å holde tankene inne. Det egentlig viktig å snakke om mental helse blant gutter, fordi det ganske vanlig at gutter liksom blir fortalt at de ikke kan vise følelser, eller at de ikke får lov til å være lei seg og gråte, og gutter kan ikke gråte, liksom. Jeg har jo opplevd at folk blir overrasket at du begynner å gråte i situasjoner hvor det helt naturlig, da. Jeg tror de fleste gutter kan gjenkjenne seg I det, egentlig. Så det du viser deg egentlig hvor bra det at gutter kan ha følelser, og vise dem til verden. Kjøp på scenen deres. Find it hard to sleep when I'm sleeping by myself And I'm lying in the spare room Thinking I should be somewhere else Cause you know when we've been drinking We can sabotage ourselves Like smashing up the kitchen No, there's nothing that seems to help But the way you look brings me straight back down I don't wanna wake you up right now I was ready to go, ready to go I don't wanna wake you up right now I was ready to go, ready to go I don't wanna wake you up Cause I can't live with you I can't live without you You feel like home You feel like home And I don't wanna wake you up Tell you that I'm leaving town I already packed my stuff Can't go back now But the way you look Brings me straight back down I don't wanna wake you up right now Veldig, veldig rørt, som dere sier seg. Og det for det første på grunn av at budskapet noe som står med nært. Og det andre at, faen, nå dere her. Altså, nå var dere til stede, og dere har snakket med kroppen. Altså, en ting å snakke om følelsene med. Faen, for en måte dans å få ut følelsene på. Så takk for at dere minnet meg på det. Ja, herregud. Dette har vi trent veldig mye på. Det mange timers arbeid bak. Og det betyr så mye når vi får den. Dere fortjener det! Tusen takk, tusen, tusen, tusen takk. Man ser at dere har jobbet, man ser at dere føler hverandre, og man ser all glidende. Altså, det bare tyter ut av dere. Det så fortjent. Jeg blir veldig rørt av, så vi ses I semifinalen. Tusen takk for at dere med på Norske Talenter. Det så fint det dere holder på med. Tusen takk, rett og slett. Det så viktig og så fint, og så dere så gode på alle måter. Nok en gang,
fra første gang til denne gangen. Ja. Det det er helt milevis forskjell. Og det sånn, hele fjeset forteller den historien hele tiden, og det det som gjør at du blir så revet med. Ja, det var fantastisk. Ja, det var skikkelig kult. God tur hjem. Ja. Det var så bra. Vil du se mer fra Norske Talenter? Se fulle episoder på TV Norge, eller se med på Discovery Plus her, eller på YouTube her.